Jeg heter Martin Eggen. Jeg jobber for BirdLife Norge. Jeg jobber med naturvern. Jeg bor her på Ramberg i Flakstad, og er veldig opptatt av natur og er mye ute i naturen. Ja, for meg så betyr jo naturen alt. Jeg er veldig mye ute og ser på fugler og dyr og opplever naturstemninger. Og alt som er rundt meg er på en måte bånd til landskapet. Jeg er jo opptatt av landskapet og naturen og ta vare på det. Og her i Lofoten så er man jo også veldig bevisst på det matfatet som Lofoten er, som gjør det på en måte enda mer sånn nært det her, det som er selve sannheten da, at vi er avhengig av naturen, og naturen er vårt matfat og grunnlaget for vår eksistens. Da jeg flyttet til Lofoten for 10 år siden, så var det veldig naturlig for meg å engasjere meg i Folkeaksjonen. For det var en positiv vibe, en veldig fin gjeng, veldig høy seriøsitet på den måten man jobbet på, og argumentene man brukte som var veldig sånn kunnskapsbasert, og som også gjorde meg glad og stolt. For det var et veldig positivt budskap om hvor viktig Lofoten er, og hvor fine naturverdier vi har her som vi må ta vare på. Jeg tror grunnen til at vi vant kampen var jo for at vi hadde de beste argumentene. Og jeg tror veldig mange av de som hørte de argumentene ble stolt av å bo her og forstod mer om hvor viktig det naturområdet her er. Og det var helt opplagt at petroleumsvirksomhet akkurat her på den smale sokkelen vi har utenfor Lofoten ikke var forenlig med å ta vare på en bærekraftig fremtid der vi videreutvikler de bærekraftige næringene vi driver med i dag, ikke minst innen kystfiske. Mitt fineste minne fra folkeaksjonstida var uten tvil når vi hadde vardebrenning på Flakstad her i Flakstad kommune. Jeg var jo overveldet av hvor mange forskjellige folk som kom. Ikke bare oss som var aktive i Naturvernforbundet og Folkeaksjonen, men folk fra forskjellige yrker og samfunnslag. Da. Og vi stod liksom felles om en veldig fin og positiv sak. Så som brøt ned litt skille, det som man ofte har, som går på litt mer kulturelle ting, og så mot naturvernere og mye av resten av samfunnet. Da. Så det var veldig forenende og fint. Og en veldig fin kveld i Lofotens natur, vinternatur. Da. Ja. Skal man vinne nye kamper, skal man vinne naturkampen i dag, så er man helt avhengig av å fortelle de gode historiene. Man må få folk til å bli stolt av naturen rundt seg, man må fortelle dem hvor fantastisk og viktig den er. Og man må også appellere til følelsene, bruke kunst og kultur og musikk. Og så må det være sannferdig det man sier, selvsagt. Det må være basert på god kunnskap og god forskning. Og vi har alle de gode argumentene for hvorfor natur er viktig. Vi har FNs klimapanel, FNs naturpanel. Hele verden sier at nå må vi faktisk begynne å redde naturen og beskytte natur. Det er det vi skal gjøre de neste 10 årene, og vi skal også bli naturpositive. Det betyr at vi skal restaurere natur. Så vi må ha en helt annen guts og selvtillit også i det lokaldemokratiet og i samfunnene der vi bor. Det er veldig viktig det her med lokaldemokrati, og at vi er på politikerne direkte og forteller dem hvor stort ansvar de har for naturen. For det er faktisk sånn at i Norge så er det lokaldemokratiet og lokalpolitikere som sitter med nøkkelen til å redde naturen rundt oss. De har veldig stor makt til å ødelegge naturen, og det er sånn at de får jo høre hva de må gjøre veldig ofte av ulike næringsaktører og andre da, som gjerne vil bygge ned natur. Men det er veldig viktig at vi også benytter det handlingsrommet vi har til å påvirke politikere og fortelle dem all den makta de har. For at plan- og bygningsloven gir dem masse redskap til å ta vare på natur, og det er det som må skje nå fremover.
Akkurat nå så gleder jeg meg veldig, så jeg skal opp til Andenes om 2 uker. Og da skal jeg telle hele vestsiden av Andenes og se hvordan det går med sjøfuglene. Om vinteren så kommer det veldig mange sjøfugler fra Svalbard og Russland for å overvintre i de grunne havområdene på yttersiden av Vesterålen og Lofoten. Og det er snakk om mange titalls tusen individer som ligger og har det her som sitt sydenparadis. Og det driver vi i BirdLife og overvåker. Og nettopp for å si hvordan det går med sjøfuglene, og nettopp for å dokumentere de naturverdiene som er her. Og det er basisen for alle argumentene vi bruker, da, og det å faktisk vite hva som både skjer i naturen og de verdiene som er der allerede.